Det var en gang en mann som het Gudbrand i dalen. Gudbrand hadde tre sønner. Den ene hette Per, den andre hette Pål, og den tredje kalte de Espen Askeladd, fordi han støtt satt og drømte seg bort foran peisen. En dag hadde Gudbrand fått se i avisa at Lukk søkte etter folk som kunne ta i et tak under vinterlekene på Lillehammer. Dette mente Gudbrand måtte være noe for sønnene sine. For nå var det på tide at de kom seg ut i verden for å lære hvordan de skulle te seg. De kunne vanke mye ære, og kanskje berømmelse også, ved slikt arbeid. Så dro de tre brødrene av gårde for å søke lykken i OL-byen. Lusekofte og rømmegraut. Telemarkkjøring og Sondre Nordheim. Og sånn gammel dans og bunad. Og mosen på fjellet. Grantreet. Vårløsninger. Gauken. De hadde ikke gått lenge før de hørte noen lyder. Per og Pål ville gå videre. Men Espen ville nå bort og se hva det var for noe. Det var en liten jente som satt på en trapp og gråt. Hun hadde ikke smakt matbiten på lange tider. «Jeg er så sulten», sa den vesle jenta. Espen mente at det var for gærlig, så han tok fram nista si og ga til jenta. Jenta hadde ikke mye å gi bort, men tre søppelsekker kunne han godt få. Ja, Espen takket og tenkte at dem kunne han jo faktisk få bruk for. Så gikk de tre brødrene videre. Etter en stund fikk de øye på ei gammel kjerring som lå på alle fire. «Nå, åssen går det med deg da, gamle mor?» spurte Per. «Hjelp en stakkars krok å finne brillene», sa den gamle. Det hadde ikke Per og Pål tid til. Men Espen, han gikk bort med en gang, fant brillene og hjalp kjerringa opp på beina igjen. Kjerringa, som var minstepensjonist, hadde ikke rare greiene å takke med, men et par hjemmestrikka votter og sokker skulle han nå ha for hjelpa, mente hun. Ja, de to brødrene rista på hodet, for nå ville de videre. Da de hadde gått et godt stykke til, kom de fram til en bussholdeplass. Her sto en innvandrer og leste i en norsk-fransk ordbok. Espen gikk nysgjerrig bort til mannen, mens Per og Pål stilte seg langt unna. «Hei du!» sa Espen og hilste. «Hva er så den karen fra da?» Mannen ble forfjamsa, kan dere tro. Og ikke kunne han huske når noen hadde hilst på han sist. Som takk fikk Espen den franske ordboka, for mannen mente at Espen kunne få mer glede av den enn han. Langt om lenge kom de tre brødrene til OL-byen. Veldig nasjonalbevisst egentlig innerst inne, tror jeg. Litt sånn lite åpne for nye impulser. Vi tenker oss godt om før vi tar ting på spark i hvert fall. Litt forsiktig med å stikke seg fram. Jeg synes ikke vi er så trege som alle skal ha det til. Vi er også veldig snille egentlig, for at hvis det er spørsmål om en innsamling eller sånn, så er jo nordmenn ganske fantastiske sånn i verdenssammenheng. Vi nordmenn har selvfølgelig stereotype oppfatninger både om oss selv og om andre. Det som er interessant med dette er at våre oppfatninger om oss selv er jevnt over negative. Uttrykket typisk norsk, det er fylt med mer negativitet enn for eksempel typisk amerikansk, typisk engelsk. Og mange har sagt at
Det er underlig. Det er et lavt selvbilde, kan man kanskje si. Mens mange mener at vi er ganske storskrytende og selvbevisste også. Dette er med andre ord veldig vanskelige problemer, og vi har ikke så veldig mye sikker forskningsresultater om dette, men det er noe med dette selvbildet. Og jeg tror at det kan ha sammenheng med at vi er et lite land. Vi har levd i verdens utkant. Vi har en stor grad av lokal tilhørighet. En kollega av meg som kommer fra Sydafrika har sagt at vi utgjør et stammesamfunn fortsatt, og ikke skikkelig integrert som en nasjon. Og denne lokale tilhørighet ser vi også i Stortinget, hvor folk sitter sammen etter hvor de kommer fra, og ikke etter hvilke partier de hører til. Og endelig så kan man si at vi her i Norge, vi nordmenn, har hatt dårlig trening i å møte fremmed kultur. Den første som fikk prøve seg var Per. Han hadde ord på seg for å være både ryddig og punktlig. Derfor fikk han betjene informasjonsskranken. Thank you very much. Unnskyld, jeg lurte på om du kunne hjelpe meg litt, jeg. Sorry, klokka er 11:30. Nå er det lunsj. What do you say? Lunsj. It must be this way. Paul var en solid kar som var lite vant med ståk og mye folk. Hey, hey you, Mr. Volunteer. Volunteer. Where is he? He disappeared. Og så var det Espens tur til å ta seg av de langveisfarene. Det er vel noen? Det er jo komisk. Hallo, er det informasjon her? Hallo! Det er en skandal. Vi har bare 10 minutter til å ja. Hallo! Nei, men sånn! Vent, du bare ikke vet det. Hva er det som er du nå være på sin grunn? Vi vant! Tenk at vi vant! Jeg har gewonnen, ja. Ja, won. Oh. Gewonnen. Ja, won. Und der Deutsche? Ja. Und Schokolade. Der Deutsche? Ja. Oh, ja. Du, Deutschen, han vart med två hand, du. Det å være nordmann, norsk menneske, det tror jeg er... tror det er litt sært. Litt sånn spesielt, og litt innelukket, og... tror det er litt sånn Per Gyntsk, seg selv nok. Jeg er litt sjølgod, ja. Vi er ikke så veldig service-minded, kanskje? Jeg blir hyggelig, men det er jeg som skal bestemme hvor blid og hyggelig jeg skal være. De forskere som har studert nordmenn, sett utenfra, de har fremhevet alle sammen at vi er umåtelig opptatt av at vi alle skal være helt like. Vi skal ikke ha sterke klassesamfunn, vi skal ikke ha hierarki. Vi skal møte hverandre på like fot. Og det er nok typisk norsk. Noen har også gått så langt som å si at det er jo nettopp de ordninger som gjelder i bygdesamfunnet. Der hvor alle kjenner alle, og hvor alle møtes mer eller mindre på like fot, til tross for at det finnes storbønder og husmannsfolk. Men en likhetsgrad har man der som er veldig påfallende. Og det som er enda mer interessant, det er at noen forskere har hevdet at dette mønstret fra bygda, det forsøker vi her i Norge simpelthen å anvende på alle andre områder også, på de store nasjonale samfunnsmessige områder. Og det er også en annen måte å uttrykke dette ønsket om likhet og rettferdighet på. Og når det gjelder rettferdigheten, så har også noen hevdet at det at vi tror at vi kjenner hverandre alle sammen, det har ført til at vi har en tillit til at alle mennesker er skikkelige. Vi har ikke noen sterke forestillinger om kontrollorganer og så videre, som man har for eksempel i enkelte store utland. Vi tar det for gitt at vi kjenner hverandre, og vi er all right folk. Og denne likhetsforestillingen, den viser seg jo på andre områder også, for eksempel i kongehusets måte å være på.
Kong Olav tok trikken når det var oljekrise og betalte billett fra sin egen pung, ikke sant? Det ville ikke ha forekommet noe annet sted i verden. Politikere vandrer ensomme uten sikkerhetsvakter gjennom Oslo Østkant til kontoret. Og ingen vil påstå at de har makt. De sier at makt, nei det har de ikke, men de kan til nød tenke seg å ha makt på vegne av en organisasjon, men ikke på vegne av seg selv. Can I help you? Ma chi è questo? È lì la montagna. La montagna, la montagna, dov'è? Da che parte? Non capisce? Montagne. Ma questo non capisce. Montagne. Qui ci sono case solo, vedi? Non c'è la montagna. Un momento, sì. Un momento. Forse capisce, chi lo sa. Ma che cos'è? Ma guarda che tipo questo che è. Dov'è la montagna? La montagne, on voudrait aller à la montagne, on a bien trouvé. Montagne, de Viltefiel. Oui, bravo, bravo. Où est pour den? Ja, du må jo ikke akkurat få den der, da. Må jeg få den, da? Her hos oss er det ingen som må noe som helst. Hva må ha? Det skulle bli godt å slappe av. Det var en lang tur. Først 7 timer med fly, og etterpå 3 timer med tog. Jeg kjenner meg ganske trøtt. Etter prat om å være trøtt, du, ja. Jeg er alldeles pumpa selv, jeg. Opp klokka 7 om morgenen, mas og jag hele dagen. Du tror det er noe takk å få for dette her. Å nei du, aldri et takkens ord. Og slik skal han gjøre frivillig. Jo, de forventer at vi skal være gjestfrie og hjertelige, men det kan godt hende at de blir skuffet. De venter vel at det skal være rent her? Så venter de sikkert at alle skal gå med Nikkers. Service. Og så at det blir vist frem hvordan liksom nordmenn lever. Hvis ikke nordmenn klarer å trå til når det gjelder service, så tror jeg de kan pakke sammen når som helst. Altså. De utenlandske gjester som kommer til Lillehammer i 94 vil selvfølgelig først og fremst oppleve sportsbegivenheter. Men de vil også delta i det søte liv. Og de kommer også fra områder av Europa hvor likhetstankegangen ikke er så fremtredende som i Norge. De kommer fra verdens overklasse. Det er bare de som har råd til å dra til disse evenemangene. Og vi kan tenkes også at det kan oppstå noen konflikter i denne sammenheng. Nordmenn påstås å ikke være særlig flinke til å gi service. Og det kan vi jo også se i dette perspektivet med likhet. Vi vil helst ikke være tjenere for noen i det hele tatt. Og i den situasjonen som oppstår med våre utenlandske gjester, som er vel fortrolig med klassedeling, med skarpe hierarkier og store maktforskjeller, der kan den norske likhetsideologien, for å si det sånn, komme på kollisjonskurs. Facciamo la salute alla salute. Espen non puoi bere. Salute bene, salute. Alle volte bene. Scolto. Tu connetto, guarda, guarda, fai una foto. Guarda, attention, fa la foto. Oh, vous avez une nature formidable. C'est pas possible, j'en attendais, je vais la prendre encore. Che bella la Norvegia. Sì, Espen, cantiamo una bella canzone. Coletta. Non so più belle te. Il sole mio sta in brutto te. Excuse me, mister. Excuse me, sir. Can you help me?
Aha! Jeg gjør oppmerksom på at det er røyking forbudt her. Smoking is prohibited. Rauchen ist verboten. No fima! I'm so sorry, folkens! No petrol! No petrol? Ma questo è scemo, mamma mia! Ma cosa non mi dite un petit peu, vous voulez voir? Freddo alle mani! Regardez les chaussures que j'ai! Mais je suis gelée, moi, enfin, quand même! Il faut trouver une solution! Mais j'ai froid, moi! Guarda un pochettino, ti fa morire dal freddo! Non mi vorrete pas con j'ai froid, moi, monsieur! Ça fait une heure qu'on attend ici! For you, madame! Mais qu'est-ce que vous voulez que je fasse? And for you, signora! Ma che cosa sono questi? Eh? Real Norwegian? En annen liten ting vi kunne ta frem er jo at til tross for denne likhet så setter vi jo stor pris på enerne. Men de skal helst være enere av typen naturtalent. Den profesjonelle, tillærte perfeksjon, den har vi vanskeligere for å akseptere. Beautiful! Klestradisjoner. Byggeskikker. Vis frem til gamle norske. Ikke det utenlandske som er kommet til. Systemet som sådan er vel brukbart for de fleste, og viser frem at de andre. Vi kan vel egentlig være stolte av at vi i hvert fall prøver, å, eller på papiret skal være et foregangsland når det gjelder miljøpolitikk. Da. Vi må slutte med at uttrykket typisk norsk skal være noe negativt. Vi har mye å være stolte av, og jeg synes først og fremst at det er at vi har utviklet i et moderne velferdssamfunn med verdens største sikkerhet, trygghet, i hvert fall inntil nå. Og dette har vi greid samtidig som vi har bevart mye av småsamfunnets egenart med nærhet og likhet og rettferdighet. C'est sûr qu'il est là devant moi. Alors, Espen, vous avez pas vu Espen? Oh, herregud. Er det dem nå igjen? Stink kvitløk gjør dem også. Det. Fytt rakkeren, se på dem, da. Kliner seg innpå dem. Da er det kvalmt, da. Montagne. C'est la montagne de Paris. Oh, Dieu, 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 Dieu. Tutte con l'avventura di ieri a scivolare lì. Merci beaucoup. Mamma mia. Da Per og Paul så hvor gildt Espen og gjestene hans hadde det, visste de både munn og mele. Kanskje vi også... Ja, ja, ja.
Og slik gikk det til at Per og Paul fikk oppleve litt moro de også. Sammen med Espen Askeland laget de en vinterfest som varte hele 16 dager til ende, og som ble viden kjent både over land og strand. Brødrene fikk mange venner, for gjestene likte seg så godt og ville gjerne komme tilbake igjen. Dette var brødrene godt fornøyd med, for på den måten kunne turistnæringen blomstre, arbeidsplasser sikres, og folk og fe leve lenge i dalen. Nipp, snapp, snute, nå er det eventyret ute.